den dagen dere offisielt ble sammen. Og dere hadde vært i Stavanger for å feire bursdagen din, Maja. Jeg hentet dere med bilen, og du, Kristoffer, satte deg inn i framsetet, så på meg med en alvorlig mine og sa, «I dag har jeg og Maja blitt sammen, og jeg ble litt glad i deg allerede da, Kristoffer.» Skapers ansikt, og i disse vitners nærvær, så spør jeg deg, Kristoffer Magnus Brodland, vil du ha Maja Viste Pekermann som står ved din side til din ektefelle? Ja. Like så spør jeg deg, Maja Viste Pekermann, vil du ha Kristoffer Magnus Brodland som står ved din side til din ektefelle? Ja. Jeg tar deg, Maja, til min ektefelle. Jeg vil elske og ære deg. Vær trofast hos deg i gode og onde dager. Inntil døden skiller oss. For Gud vil skape så syn, og i disse vitners nærvær har dere lovt hverandre at dere skal løse sammen som rett ekte folk. Derfor kunngjør jeg at dere er rett ekte folk. Så nå, Kristoffer, er det egentlig bare å kline til. Så omsorgsfull og engasjert person som du, Maja. Når Syria krigen raste som verst, så bakte du kaker og solgte på det lokale kjøpesentret, der all inntekt gikk til nødhjelp for syrianske flyktinger. Det sier noen om deg som person. Jeg er så utrolig stolt av en bestevenninne med slike gode verdier. Så vil jeg si noen ord til deg også, Kristoffer. Du er en fantastisk mann. Du er snill, omsorgsfull og har evne til å få Maja å føle seg elsket og trygg. Dere er et unikt kjærlighetsspråk. Det har de. Men dere er veldig heldige som har hverandre. Dette her er så kleint. Så kjære elskebass. Vi traff hverandre på en sånn ungdomsklubb som heter Metropolis. Men du ble jo ikke akkurat forelsket med en gang. For jeg hadde jo en tendens til å flørte på en litt merkelig måte. Så du synes jeg var så frekk i trynet. Det kan jeg ikke forstå. Jeg er jo solstråler selv. Du var ikke så veldig lett å få i starten, men jeg ga meg aldri. Og nå har du til og med tatovert navnet mitt på kroppen, så nå er du jo støkk. Det er ikke alltid like lett å leve med meg. Men det er ikke så lett å leve med deg heller, så... Jeg elsker deg. Skål for deg, og skål for oss. Skål!
altså. Surprise, surprise! Jeg husker første gang vi møttes for ca. 15 år siden. Så vet jeg ikke om det var måten du flørta på, men jeg tenkte hun var søte. Men herregud, så frekk i trynet hun er. Blir det aldri noe med hun i hvert fall, tenkte jeg. Men nå står vi her, 15 år etter. Med tre unger og en katt. I dag er det jo vår fest, og folk finner sikkert veien til dansegolvet etter hvert. Men der håper jeg ikke dere ser meg, for ifølge hun så danser jeg sitt dua. Men når det er sagt, så har ikke folk sett hun på høykelte sko i Newcastle heller. Sånn er jo vi. To fugler som holder sammen. Og til slutt så vil jeg takke deg, Maja. For du vil dele resten av livet med meg. Jeg elsker deg. Først. Hvem er sjefen i forholdet? Kristoffer kan ta på seg skoene igjen. Hvem er mest rotete? Den kom kjapt, altså. Kristoffer kan tenke. Vi har så sykt mange minner på banken, oss fire, at det er vanskelig å bare plukke noe. Men vi skal prøve. Husker du når vi gikk i første klasse? Husker du vi så de lag første dagen? Vi skulle tegne en tegning. Du tegnte gras, og du tegnte en hest som jeg likte veldig godt. Og jeg tenkte, hun skal jeg være med. For hun skal lære meg å tegne. Og fra den dagen så ble vi sånn. Kristoffer. Pass på hun her. Hun er gull verdt. Du vil aldri miste hun. Hun elsker deg. Det løy med det, men jeg ble ganske rolig når Maja var endelig kommet der. Det gjorde som om det der å vente når kjerke... Jeg trodde jeg var med på skjult kamera når den klokken holdt på. Han stoppet jo aldri å ringe. Jeg tenkte, sa jeg til Christa, dette her har han gått i stå, eller hva faen er det for noe? Hvor er de hjem? Så diskutere om vi vil eller ikke, da? Ja, nei, akkurat den har jeg aldri vært i tvil på. Men det var jo det der, nå må jo komme, for jeg får dette jeg gjort nå, før jeg dette i gulvet. Jævlig så lenge jeg skulle slå. Han har gått i stå. Vi skal på banen på St. James før kamp. Tror du det er sånn de står og trepper der bare venter til fløyta går? Det er jo sånn adrenalin og et bein, og jeg kjenner det bare